Vi har sett på hva en matrise. Vi har sett hvordan vi kan lage oss en koeffisientmatrise. Det er bare å ha venstre sidetallene, eller vi kan lage oss en litt større matrise med en celle ekstra som har høyre siden for totalmatrise, eller den utvidede matrisen. I praksis da, så er dette en sånn kort form for å skrive ned hele ligningssystemet. Og det jeg vet med ligninger, så kan jeg legge sammen ligninger. Jeg kan ta et tall ganger en ligning og legge til en ligning. Jeg kan bytte om rekkefølgen, og jeg kan gange en ligning med et tall. Alt det kalles, vil gjenspille seg som radoperasjoner her. Den kalles elementære radoperasjoner. Så skriv den straks når vi har gjort unna eksempelet her. For å innføre litt begrep her. Når vi driver på med Gauss-eliminasjon, sånn som vi gjør nå, så driver vi på med å produsere nullere nedover under et tall som ikke er null. Og det tallet som ikke er null her, kaller vi for pivot-element. På en måte den som er, og det er fryktelig kjekt når pivot-elementet er 1, det trenger ikke være det, men da blir det ofte mindre brøkka når vi skal regne på ting. Så ofte så kan vi faktisk bytte om rekkefølgen på rader for å få et ett-tall oppi her, hvis det er greit å gjøre. Til dømes. Men her står det igjen fra før, så da beholder vi bare første rad. Der pivoten står. Pivot-elementet. Andre rad. Der er det nullet fra før, så der slipper vi å gjøre noe arbeid, så den bare beholder vi, ja. Derimot tredje rad, da, der står det et minus 4-tall som vi skal få til å bli null, og det får vi til å ta 4 ganger første rad og legge til siste rad. 4 ganger rad 1 pluss rad 3, det går til rad 3. Det kan være greit å skrive etter hvert, så den blir litt mer sånn dreven, så kanskje jeg slutter å skrive hva den egentlig gjør, for at det skjer det. Så da får vi minusene, da får vi 4, minus 4, 0, minus 8, pluss 5, minus 3, minus 4, pluss, tja, hva ble det? Minus, nei, det ble 4 pluss 13, ble det, sorry. Sånn, og så blir det 4 ganger 0, pluss minus 9, minus 9. Da er vi ferdig med den biten. Så skal vi fortsette med å produsere nuller under neste, og den her en som er pivot element. Der ser vi et totall, det var ikke så bra. Men, altså det som er filosofien litt, at vi helst skal prøve å unngå for mye brøka. For det kan fort bli brøka her, ikke sant? For her må jeg ta 3/2 ganger første, nei, andre rad og legge til siste rad. Akkurat her så går det veldig bra, fordi at vi ser at andre rad, den er jo delelig med 2. Så hvorfor ikke gang bare ta en liten sånn mellomregning for å få en ener som pivot? Så hvis jeg rett og slett ganger rad 2 med en halv, så står det der. Så har vi trengt det gjort det, men da blir det litt. Da får vi et pivot-element som er 1 i stedet. Så hvis jeg tar 3 ganger R2, legger til R3 og erstatter R3 med det. 13, ja, takk. Supert. Det er ikke sannsynlig så lett å si at den gjør feil når den står så nærme, så det er veldig bra, dere ser det an sånn. Så alle sånne små slurrfeil som jeg gjør, jeg tror muligens jeg gjorde noe tull med det, to ligninger med to ukjente i sted, og si fra. Kjempeflott.
Yep. Da skal vi produsere nuller under det pivot-elementet. Behold bare første rad. Behold andre rad. Og så får vi her da 0, 0, minus 12, pluss 13, 1, 12, minus 9, 3. Sånn. Nå har vi gått så langt som vi klarer. Nå har vi ikke noe, og så nå får vi enda et pivot-element her da. Nemlig her en. Men der har vi ikke en radar under, så da stopper vi opp. Dette er en totalmatrise til et ligningssystem som har samme løsning som det opprinnelige. Det som er fint med den totalmatrisen her, det at den er såkalt på trappeform. Vi kan lage oss en sånn trapp her, hvor nullerne er under. Og nå skal vi ha litt terminologi her. I første rad så er det her ledende elementet. Det første elementet forskjellig fra null. I andre rad så er her det ledende elementet. Det første rad elementet forskjellig fra null og tilsvarende. I siste rad så er det der ledende element. Så det her skal vi, jeg skal ikke skrive ned forløpig. Så det er egentlig litt viktige ting som vi skal se på etter hvert. Men det som er fint nå, det er at ligningssystemet er forenklet. Vi har produsert nullere. Det er liksom en sånn nullspill det her, at vi skal lage oss flest mulig nullere på en måte. Det vil si at vi kvitter oss med variabler. Så nå kunne jeg da ha løst ved såkalt tilbakesubstitusjon. For her står det nå x1 minus 2 x2 pluss x3 lik 0. Legg merke til at det er systematisk med hvor jeg skriver variablene. Det vi fikk var totalmatrisen til det ligningssystemet der. Og da ser jeg at det nøster vi opp, og så såkalt tilbake substitusjon. X3 lik 4. Nei, 3, unnskyld. X2 er lik 4. X3 pluss 4, 12, 16, og X1 lik 2, X2 minus X3, 32 minus 3, 29. Så i motsetning til i sted, så får vi én løsning her bare. Og det gjenspeilte seg ved at den siste raden min, den ble ikke bare nullere, sånn som i sted. I sted så ble det bare nullere nederst, og det betydde at siste ligninga, i en forstand, er bare et resultat av de to første. Her hadde vi tre ekte forskjellige ligninger, og det manifesterer seg med at vi får tre ledende elementer. I stedet hadde vi bare to. Og når vi har det sånn, så da får vi entydig løsning. Så det betyr at de søylevektorene her, for eksempel, ikke ligger i samme plan. Vi har den settingen her. Har vi. Det vi gjorde til slutt her nå, det er tilbakesubstitusjonen. Det går også an å gjøre faktisk på selve
matriser her, vi kan produsere enda flere nullere og få det enda mer forenklet, kan vi. Dette heter at denne matrisen her på trappeform, som det heter. Vi skal definere litt nærmere hva det for noe straks. Vi kan få matriser på såkalt redusert trappeform ved å produsere enda mer nullere. Og det gjør vi akkurat på samme måten, bare at vi gjør det baklengs. For nå, her har vi tre ledende element. Så i stedet for å lage oss nullere under, så skal vi lage oss noe etterpå, når vi har fått den på trappeform, flere nullere over de ledende elementene. Så da går vi baklengs og starter med denne her som pivot, produserer null der og der. La oss prøve å gjøre det. Så dette er såkalt trappeform. Strengt talt trappeform, hvis vi har nullere under en sånn trapp, det er høyden på trinnene aldri er mer enn 1. Trinnene kan være lang, men de må alltid ha høyde 1, da er matriser på trappeform. Sånn det der. Men hvis vi fortsetter nå å lage flere nullere, så skal vi få den på såkalt redusert trappeform. Og da gjør vi egentlig den øvelsen her på selve matrisen. Så la oss ta og fortsette med herren. Kjem her. Hvis jeg tar 4 ganger nederste rad og legger til andre rad, så får vi til en nuller over det nederste pivotelementet. Jeg vet ikke. Så nå gjør jeg det motsatt. Nå beholder jeg bare det som står nederst. Så tar vi 4 ganger R3 pluss R2 til R2. Og da får vi 0, 1, 0. Og så blir det 12, 16 der da. Sånn. Og så tar jeg minus 1 ganger nederste rad og legger til øverste rad, for da produserer jeg enda nuller over her. Så la oss ta den sånn. Minus R3 pluss R2. Nei, R1 til R1. Hva gir det? Jo, da får vi 1 minus 2 0 og så får vi minus 3 vel, pluss 0. Nå har vi en totalmatrise til ligningssystem hvor det er enda mindre ukjente. Så nå er vi ferdig med å lage nullere over det siste pivotelementet, og så har vi neste mann. Så har vi neste pivotelementet, dette her. Skal vi beholde nederste? Vi gjør det akkurat motsatt som i sted. Behold nummer 2. Så skal vi produsere en nuller over den herren. Da må vi ta 2 ganger R2 pluss R1 til R1. Vel? Så da får vi den 1. 2 ganger den pluss den, 0. 0. 32, 29. Nå har vi produsert så mange nullere som overhovedet mulig. Og nå har vi fått den på såkalt redusert trappeform. Og når den er på redusert trappeform, så er hver søyle
med sånn pivot, med ledende element, unnskyld. Da det ledende elementet det eneste som forskjellig fra null. Og vi har også, her kom det av seg selv, men det skal også kreve at, at de ledende elementene lik pluss 1. Det kan jo alltid justere hvis det forskjellig fra null. Altså ledende element skal være forskjellig fra null. Så kan vi alltid gange den ligningen med fastende tall for å få den til å bli lik 1. Og nå kan vi lese av løsningen. Her står det bare at x3 lik 3, x2 lik 16, x1 lik 29. Så akkurat den siste øvelsen dere og dere tilsvarer å gjøre herre. Tilbake substitusjon. Yes, vi skal ta et eksempel til. Skal vi ta en litt sånn ja, folkens, her er det da tre ligninger med 1, 2, 3, 4, 5 ukjente. Det er et underbestemt ligningssystem. Det vil si at det er relativt få krav, tre krav på 5 frihetsgrader, 5 variabler. Så her kan vi vel ikke regne med å få noe entydig løsning. Her er det for løst i fisken til at vi klarer å stramme inn sånn at vi får x1, x2, x3, x4 og x5. Så her vil det antageligvis dukke opp uendelig mange løsninger. Kanskje. Det trenger ikke bli en løsning engang. Og, men det, vi får se hvordan det går. Her ser vi følgende. At det står null oppi pivoten vår. Hvordan skal vi gjøre det da? Det går ikke. Så, da har vi en ting å gjøre, og det er rett og slett å bytte om rekkefølgen på ligningene, altså bytte rekkefølgen på radene. La oss for eksempel bytte siste raden med første raden. Jeg ser også at det, samtidig så ser jeg at siste raden er pinnet delt med 3. Så hvis jeg tar og ganger siste raden med en tredjedel og bytter om rekkefølgen. Skal vi prøve å gjøre det? Hva får vi da? Da vil nederste rad komme øverst, delt på 3. Da får vi 1 minus 3, 4, minus 3, 2, 5. Og så beholder vi midterste raden. Og så kommer første raden nederst i stedet nå. Så den er ganget med en tredjedel. Og den bytter plass, bare for å merke det litt sånn. For da har vi et pivotelement som er 1, og det er fint å slippe noe tanks. Da blir det i hvert fall litt noe brekka med det første. Så, for å produsere nullera, ja, da må vi beholde førsten da. Det blir litt tall her da.
så må jeg vel ta minus 3 ganger første rad, legge til andre rad for å produsere nuller under det pivoten. Så det jeg gjør det minus 3 rad 1 pluss rad 2 går til rad 2. Og hva gir det? Jo, da får vi 0. Og så blir det 9 minus 2. Minus 12 pluss 8 minus 4. 9 minus 5, 4. Minus 6 pluss 8, 2. Minus 15 pluss 9 minus 6. Sitter jeg og gjort noe feil. Den siste raden der det allerede 0, så den trenger vi ikke tenke på. Så den gjentar vi bare. Sånn, da har vi gjort unna første del av jobben. Og igjen så dukker det opp et pivotelement forskjellig fra 1, men da ser vi jo at vi kan... Ja, andre rad, den er delt på 2. Skal vi kanskje like greit ta umaken og skrive opp alt på nytt igjen da, hvor andre raden er delt på 2. Tror vi gjør det. Se det tydelig her. Det blir litt kjedelig med andre tallene, men... Deler vi andre rad med 2, ja, eller ganger med en halv. Gjentar igjen først. Det blir en del skriving, vet du, men det her er det systematikken som står i høysetet. Så vi drar med oss her. Den skal vi beholde. Sånn. Og så skal vi da produsere nuller under det pivotelementet her, som er ledende element i andre rad nå. Og da tar vi igjen da minus 3 ganger R2 pluss R3 til R3. Da får vi 0, 0. Da får vi pluss 6, minus 6. Det ble 0 der og ut. Minus 6 pluss 6, 0 der og ut. Minus 3 pluss 4 er 1. 9. Minus 5, 4. Oi, da ble det mye nuller da. Ja, så nå har vi tre ledende element her. Vi har deren, deren og deren. Og da nøtter ikke å lage noen flere nullerand nedover, så nå er den på trappeform. Her har vi et langt trinn, men høyden på trinnene er alltid bare 1. Vi kan få den på redusert trappeform hvis vi ønsker.
Da må vi bruke det pivot-elementet der for å lage nuller der og der. Når vi er ferdig med det, så må vi bruke det pivot-elementet for å lage nuller der. Når vi er ferdig med det. Eller vi kan løse ligningssystemet og bare skrive ned hva det står her nå. Her er jo for x1, x2, x3, x4, x5. Så i stedet for å skrive ned hele ligningssystemet nå, så klarer vi også å bruke fantasien og se, eller det trenger ikke så mye fantasi en gang heller, og se hva det står for. Her står det at 1 gange x5 er lik 4. Gjør det. Ikke verre enn det. Ligning nummer 2, der inngår jo både x2, x3, x4 og x5. Så la oss skrive ned hvordan ligning 2 ser ut. Hvis vi beholder x2 på ene siden, så får jeg pluss 2x3 når jeg flytter den over, minus 2x4 når jeg flytter den over, minus x5 når jeg flytter den over, og på høyre siden så står det minus 3. Det skal være oppfylt. Det eneste jeg vet er at x5 er lik 4. Hva x3 og x4 er, det er det ikke noen krav på her. Så hvis jeg velger meg verdier for x3 og x4 fritt, så låser vi verdien til x2. Og vi ser av siste eller øverste ligningen at x1 uttrykkes ved resten. Så hvis jeg vet hva x4, x5, 4, 3 og 2 er, så finner jeg ut hva x1 er. Men her ser vi at vi kan egentlig velge fritt hva x3 og x4 skal være. Så av det vi gjorde i sted, så setter vi at x4 for eksempel er like en bokstav, kan den for t. X3 kan vi jo velge fritt. Hva som helst trenger til å være t, så den kaller vi kanskje s. Det er vanlig å bruke dem. Kunne jeg kalt det for C1 og C2 for den saks skyld. Whatever. Og da ser vi at x2 er like 2 ganger s minus 2 ganger t minus 4 minus 3. Og så kan vi uttrykke da x1 ved hjelp av s og t. Så, la oss skrive ned det. x1 er 3x2 minus 4x3 pluss 3x4 minus 2x5 pluss 5. Da flytter vi på andre siden. Ja. Og det er lik. Og så, 3 ganger x2. Minus 4x3. 4s. Pluss 3t. Minus 2 ganger 4, 8. Plus 5. Så da tar vi det i høyre her. Da får vi 6s minus 4s, 2s. Så får vi minus 6t pluss 3t. Det er minus 3t. Og så får vi minus 21 minus 3 minus 24. Sånn det der.
Ja, og da har vi løst det ligningssystemet her. Her ser vi at vi får uendelig mange løsninger. Vi kan velge oss to tall fritt, og da har vi låst en gitt løsning. Vi kan også skrive løsninger på vektorform her også. Nå skal vi prøve å gjøre det. Så her er løsningsvektoren en femdimensjonal vektor, skal vi se etter hvert. Så tar vi alle konstantene for seg. Der ser at det x1 da. Da har vi minus 24. X2 har minus 7. X3 har ingen konstant ledd, X4 ingen konstant ledd, og X5 det 4. Pluss, og så tar vi alt som har T som felles faktor. Hva skjer at X1 min den har minus 3 ganger T. X2 har oppi der, minus 2 ganger t. X3 har ingen t. X4 har 1 ganger t, og X5 har ingen t. Så har vi alt som har s i seg. X1 har 2 av slaget. X2 har også 2 av slaget. X3 har 1 av slaget. X4 er ingen, X5 ingen. Så her ser vi at alle løsningene mine er en konstant vektor. Hva skjedde det før? Det er en partikulær løsning. T lik 0, S lik 0, en fin løsning. Pluss en konstant gange kanskje y1, pluss en konstant gange y2. Der vi kjenner y1 og y2. Så det er akkurat samme som med diff-ligningene. Inhomogen diff-ligning. Vi har en partikulær løsning, og så er det en konstant gange y1, pluss en konstant gange noe annet. Det viser seg at teorien er helt analog for ligningssystem og for andreordens inhomogene diff-ligninger. Er det. Typisk at den får en partikulær løsning, og så får den et tall gange en vektor, pluss et annet tall gange en vektor, og kanskje flere vektorer. Hvis vi går tilbake til trappeformen her, så forteller den en del om hvordan løsningen er. Vi ser at vi har tre søyler her, som har ledende element. Et ledende element for hver søyle forskjellig, nei, for hver rad forskjellig fra null, så får vi et ledende element. Der det er ledende elementer, det svarer til x1, x2 og x5. Dem velger vi ikke fritt. Alle de andre søylene, nemlig den og den, det svarer til at vi kan velge frie verdier på de variablene, sånn som x3 og x4. Fordi at de svarer til søyler som ikke har ledende elementer. Så her sånn så sier vi at la oss skrive det her. Fra trappeform. Ser vi at x1, x2 og x5 er såkalt ledende variable. Mens x3, x4 kalles for frie variable.
Det her skal vi bruke til sånne ting som, nå har dere egentlig lært hvordan vi skal finne dimensjonen til nullrommet og rangen til en matrise og sånne ting. Det at antall ledende variable, det kalles ja, rangen til en matrise faktisk, mens antall frie variable, det er dimensjonen til nullrommet. Så fine ord går det an å lage på så tette ting. Og det at summen av antall ledende variable pluss antall frie variable er lik totalt antall variable, det kalles dimensjonssetningen. Masse fine ord på ting som egentlig er tåpelig og enkelt. Så denne trappeformen, det er en sånn arbeidshest som vi skal bruke, og spesielt det der med å identifisere hvilke søyler som har ledende element, og hvilke som ikke har det, som gir opphav til ledende variable, frie variable, som igjen da gjenspeiler seg i hvordan vi velger løsninger på det. Det er en annen ting som vi skal også se etter hvert, det er at hvis jeg ser her er første søyle, andre søyle og femte søyle har ledende element. Hvis vi går tilbake til den opprinnelige matrisen, så sier det oss faktisk at første søyle, andre søyle definerer et plan i rommet. Tredje og fjerde søyle ligger i det samme planet. Mens femte søyle endelig en vektor som ikke ligger i det planet. Det forteller trappeformen oss, geometrisk. Så trappeformen er et sånt verktøy for å analysere beskaffenheten, for eksempel til søylevektorene her. Så alt her henger sammen. Det er litt artig. Gjør det. Ja? Ja, det var voldsomt da. Ring folk på tida her, jeg tenkte. Hvordan jeg ser det, ja? Jeg tar det en gang til. Altså, jeg får den på trappeform. Da har vi laget oss nuller av under første pivoten, nuller av under andre pivoten. Oi, da ble det først ledende variabel borti der, sånn. Så ser jeg på trappeformen, og så identifiserer jeg hvilke søyler er det som har ledende element. Det er søyle 1, 2 og 5. Ergo er variabel x1, x2 og x5 ledende variable. De andre er såkalt frie variable. Frie variable gir opphav til vilkårlige konstanter i løsningen. Mens ledende variable, de finner vi da uttrykk ved for eksempel her. Fast uttrykk for. X2 må vi uttrykke ved det andre, og X1 uttrykkes ved det andre. Så det er rett og slett å identifisere hvilke søyler som har ledende variabel. Ledende element, unnskyld. Når vi har det på trappeform. Så dette er på en måte systematikken da, i å og løse sånne ligningssystem. Det er det. Og veldig mye av det vi skal snakke om som blir abstrakt, vi skal snakke om n-dimensjonale rom og sånne ting, og basis for et n-dimensjonalt rom, vi skal snakke om det ene og det andre. Og veldig mye av måten vi løser det på, det er rett og slett å få ting på trappeform, og lese av der. Så på en måte veldig mye av kurset ligger akkurat i hvordan den ser ut, og det med ledende og frie variable. Yes, da sier jeg god helg.